Hei. Hei. Velkommen til Cecilie og Mariannes videokanal. Dette er faktisk det siste programmet i en serie på 7. Og i dag så kommer vi til å snakke om kronesjakra vårt. Det er det 7. sjakra som befinner seg på toppen av hodet vårt. Vi kommer også til å snakke om den livssyklusen som er mellom 42 og 49 år. Det er det som er på programmet i dag. Vi har tidligere introdusert oss med hva vi arbeider med til vanlig. Det vil du finne i de andre programmene våre. Det hopper vi over i dag og går litt direkte på selve det livet som vi har levd, eller ennå ikke har levd, fra 42 til 49. Så da kan du starte, Cecilie, med det som venter deg på en eller annen måte. Ja, for jeg er så heldig nå å stå på terskelen til den livsfasen som vi nå skal snakke om, som dreier seg om det 7. chakra, kronchakraet, og den livsfasen som er 42 til 49 år, som jeg nå veldig, veldig snart går inn i. Og jeg må jo si at det er en fase av livet som jeg gleder meg veldig til. Fordi for meg så er jo det den tiden i mitt liv i alle fall, hvor mine barn begynner å bli mer selvstendige, antageligvis. Og som gjør at jeg kan få lov å gå inn i en voksen selvstendighet. Jeg har jo vært selvstendig som menneske, og også... Jeg har hatt en selvstendighet i årene før jeg fikk barn og ble mor, men kjenner nå at det skal bli godt å komme inn i den selvstendigheten og fortsatt være mor, men å være mor til store barn, som gjør, som vi snakket om litt tidligere også, som gjør at jeg kanskje da kan jobbe mer i kveld hvis jeg vil, jobbe helger om jeg ønsker det, og fordype meg i mine type prosjekter. Ja. Jeg har jo en del. Jeg har en stemor som er en inspirator for meg, og som jeg tenker at sånn vil jeg leve. Hun, men litt sånn som deg, jeg er ikke så glad i ordet sted, kan jeg si bonusmor. Bonusmor, ja, bonusmor kan jeg kalle henne. Hun kommer til å bli så glad når hun ser det og sier det, og hører at jeg sier det. Og hun reiser, om ikke verden, så i hvert fall Europa rundt på skrivekurs, kunstnerkurs, selvutviklingskurs, healingkurs. Og virkelig så fordyper seg i de tingene som også er min hobby. Vi har veldig like interesser, hun og jeg. Og derfor er det deilig å si at andre gjør det, så er det også der for meg å hente når jeg har tid til det, når jeg går inn i den fasen som i USA ofte kalles for litt lengre fremtid, the golden age, som jeg tenker at det er en sånn fantastisk, den gyllene tid, hvor jeg er moden, og livet dreier seg om meg, og hva jeg vil, og hva jeg har lært så langt, og hva jeg vil oppnå. Og samtidig har jeg lyst til å lære meg å spille gong. Gong, kanskje også være så modig at jeg går på å spille harpe. Fantastisk gong, kunne jeg tenkt meg om. Ja, skal jeg si litt om den fasen for meg? Ja, det var jo en veldig inspirerende fase å være fra 42 til 49. Det må jeg si. Det var en fase hvor jeg følte at jeg, hva skal jeg si, jeg hadde både veldig god kontakt med mitt indre, men også med verden i form av ikke minst ekspansjon i yrkeslivet. Det kjentes veldig bra ut. Og siden jeg var ganske ung mor, så fikk jeg også flere barnebarn i den fasen. Det var også en berikelse, og er fortsatt en berikelse. Så jeg var da forholdsvis ung, må jeg jo si, i den perioden. Så jeg hadde også ganske mye overskudd og krefter. Og det kjentes som, du snakket om golden age, ja, det føltes for meg akkurat de årene som en golden age. Alle syvårsrytmene, eller syvårsperiodene, har jo sine muligheter og utfordringer. Men litt sånn følelse av at noe gikk på skinner og ekspanderte, det er vel det jeg kan si så mye om akkurat nå. Og 42-49, kronesjakra åpner seg i blomst. Det er da, for å si det sånn, det sjakra som er et formidler mellom himmel og jord. Det er et chakra som også tar oss inn i det dype, hva skal jeg si, kreative indre rommet som mulighet. Det er den fiolette lilla farven som er chakrats farve. Det er riktig nok en energifrekvens som er ganske hurtig. Likevel så virker den farven også beroligende. Det er en veldig helende farge. Og kroneshakra, det er jo interessant at det heter det, i hvert fall i vårt språk, også i det engelske. Jeg tenker ofte når man ser kongelige, geistlige
ha enten et diadem eller en gamle dager krone på hodet. Hva betydde egentlig det? Jo, det betydde kanskje noe i den såkalt esoteriske lære om at man da har mulighet til å ta inn energi fra den spirituelle dimensjonen, åpne opp for åndelige innstrømninger, ja, sågar kontakt med de dimensjonene som omhandler både indre visdom, som omhandler da kontakt med, ja, vi kan kalle det mestre, vi kan kalle det engelske hierarkier, med ja, sjeler som har gått over, og med det åndelige naturen generelt, og fremfor alt kanskje med den ene indre spirituelle veiledning også, som faktisk er mulig for oss mens vi er her på jorden. Og på den andre siden så er det sånn at alle de spenningene vi måtte ha i våre deler av auraen, være seg fysisk eller energetisk, de vil også kunne avleses i kronesjakra vårt, som en litt spent hodebunn. Derfor har det vært så spennende å arbeide med terapeutisk berøring, med energiarbeid, men også det konkrete med å massere eller berøre hodebunn, hvordan du kan løse opp spenninger som igjen vil påvirke spenninger andre steder i kroppen. Det synes jeg er veldig fascinerende. Og dette chakra, det styrer selvfølgelig deler også av hjernen, blant annet hypofysen og hypotalamus, som er de hormonkjertlene som er orkestratoren, særlig hypotalamus er den som kalles for orkestratoren i selve kjertelsystemet, eller endokrine kjertelsystemet. Det er ikke programmet for det akkurat nå, men det er det den gjør. Og den gir også energi til hjernen generelt. Kronesjakra gjør det. Og vil også være et sted i oss, hvor vi også kan da, som sagt, fokusere mer på den energien som jeg ofte tenker skjer når dagen går over i natt, skumringstimen, sånn som vi da kanskje tenker i gamle dager, hvor man satte seg foran ja, bålet, peisen, hva som helst, og startet med å fortelle hverandre historier og eventyr. Jeg tenker, det er jo ikke så mange hundre år hvor vi har hatt det skrevne ord, men at disse fortellingene som gjør at vi også kanskje på en måte også kan ha informasjon om fortiden, det var kanskje i skumringstimen, hvor bevissthetsnivået eller bevissthetsfrekvensene våre, hjernefrekvensene, gikk fra det mer dagklare bevisste, beta-plan, til alfa-plan, der hvor drømmene våre lever. Så sånn ser jeg i grunn på dette her. Og et åpent kronesjakra gir oss både balanse og harmoni, når det da er åpent og godt aspektert. Jeg har kanskje sagt i de tidligere programmene om, eller vi har kanskje sagt, om at chakrene også har en slags parkvalitet. Og parkvaliteten til kronesjakra, det er solar plexus. Og det er jo der gløden vår lever, men det er der også emosjonene våre bor, har sitt sete. Og emosjoner kan være så mangt. Alt fra hevngjerrighet, bitterhet, surhet kanskje kommer også derfra, misunnelse ikke minst. Så hvis emosjonene er sterke, så vil det også kunne påvirke vårt kronchakra, og som kan skape en slags sånn loop, som mellom, churning thoughts, sier man på engelsk, mellom ja, at det mentale i oss stivner, altså tankene stivner, og blir gående litt i ring, og så ned tilbake til solar plexus, og så kan det sirkulere en slags sånn emosjonalitet, et slags negativt tankespinn, som da kan si noe om at kronesjakra gjerne kan få åpne i en litt større grad. For når det skjer, så vil man nesten fornemme at det er en slags krone rundt, eller en åpning, hvis man tenker blomsterkroner, vi sier jo det også, trekroner, altså det åpner seg, og den vakre kommunikasjonen med det som er mer, og som er utvidet bevissthet, har mulighet til å skje. Jeg synes det er så fint det her man, som man sier i yoga, og det høres bedre ut på engelsk enn på norsk, så derfor vil jeg bare si det på engelsk, at de to øverste chakrene er når vi går fra from me to we, altså fra meg til oss. Og jeg synes at det er en veldig spennende tanke, at særlig kronchakra, føler jeg, er når vi åpner opp for at vi alle er en del av en enhet. Det dreier seg ikke bare om meg, og lære oss å gi slipp på egoet. Og når det er sagt, så tenker jeg at ego er viktig, og ego er bra, fordi egoet ivaretar oss jo,
ofte det er jo da vi kjenner at egoet vårt utfordres, at vi tør å slå i bordet og sånne ting, og det skal vi nå kanskje gjøre, men når egoet vårt gir næring til vonde følelser som skader også andre, sånn som du var inne på, hat, sjalusi, misunnelse, bitterhet, nag, og det her norske urettferdig. Når vi går i den, og da å greie å gi slipp på det egoet, og gå fra meg til vi. Og jeg må i hvert fall si for min egen del, jeg kjenner meg så bra de dagene eller stundene hvor jeg greier det. Jeg føler meg så lett og kan av og til gå inn i den tilstanden hvor det kjennes nesten ut som jeg ikke har kropp. Mm, jeg kan ikke forstå. Men at jeg bare er et energivesen som er i flyten. Ekspandert, ikke sant, i det bevisste. Og jeg tenker at det er veldig sant. Mm. Og jeg tenker da dette fra det mer personlige da, til det, altså det mer personlige, ikke det individuelle, for det er via det individuelle vi kan oppleve det universelle, men fra det personlige til det universelle, til denne enhetsfølelsen da med verden generelt. Det er vel også noe av det som skjer når det åpner seg, det er helt klart. Jeg kunne bare tenke meg å si, for du skal jo også gjøre en liten øvelse snart, ikke sant, at kronesakra gir jo selvfølgelig da energi, som jeg sa i sted, til deler av hjernen, altså hodeskallen, men også da til hele nervesystemet. Ja. Og jeg tenker på, det finnes jo også noen sånne helt rene terapiformer, kronosakralterapi for eksempel, som også virker veldig beroligende, for det virker veldig beroligende når personen er klar til å bli berørt på hodet, når det løsner. Mm. Og hva er det som løsner? Jo, det er spenningene. Mm. Og det er vel det, hva kan man si, hva er egoet vårt, til forskjell fra det personlige jeget, så er vel ego også det som består mye av dette forsvaret vårt, ikke sant, som vi har måttet av forskjellige grunner, eller det blir et forsvar, ting vi har opplevd i livet som har vært for mye og for vanskelig for oss, det danner et forsvar, og da negative følelser som da danner den type egostruktur. Men ja, også dette i Rosenmetoden og i healing, terapeutisk berøring, som vi vet, der jobber vi jo også med, eller arbeider, eller møter spenninger i hodet. Og dette her, som du sa, med letthet, hvordan det går fra å være litt sånn sammenklemt inni seg, ikke sant, og til kroppen, og plutselig bare, nå er jeg en del av altet, nå er jeg en del av helhet. Jeg kan på en måte nå stjernene med min bevissthet. Så den utvidede bevissthet, tenker jeg, også handler om når kronesakra får utspille seg i sin fulle glans og glory, for å bruke de. Og da tenker jeg akkurat nå, når jeg sa glory, tenker jeg på disse maleriene som vi ser fra gamle dager. Hva er det? Jo, fordi hele dette området har jo med the mind, ikke sant? Med vår tankeevne, med den mentale delen av auraen, og den mentale delen av auraen, og den er godt aspektert, og den har fått vidt seg ut, så vil man kunne nesten se denne glorien som blir malt da på de åndelige mestre, på de hellige. Og det snakker jo også om en balanse og harmoni i det området. Og det du sa om å gi slipp, det kan være, føles veldig vanskelig, men det der med å tenke på det som en slags bue, er jo en øvelse hvor sirkulasjonen mellom kronesakra inn i kroppen, ut av kronesakra tilbake til solar plexus, altså sirkulasjonen som går, som også er en mulighet til å hjelpe oss å gi slipp. Ja, visst. Men, absolutt. Kanskje du har lyst til å si en liten øvelse nå, ja, før vi snakker litt videre? Ja. Ja. Og det her er en veldig praktisk øvelse. Jeg er veldig opptatt av det her med berøring, ellers hadde jeg ikke jobbet med terapeutisk berøring, men jeg er også veldig opptatt av det her med å berøre seg selv på en da, anstendig måte. Fordi vi berøres for lite. Og hvis vi bare skal gå til terapeutisk berøring en gang i uken, annen uke, hva vet jeg, det er litt lite. Vi trenger å gi oss selv nærhet. Og i forhold til kronosakra, så vil jeg snakke litt om det å massere seg selv denne gangen. Og som du var inne på i sted, det her med å massere hodet, ikke sant? Særlig, og området her oppe. Det er jo ingenting som er mer vidunderlig enn å gå til frisøren, og frisøren under hårvasken gir en hodebunnsmassasje. Fantastisk. Jeg vil oppfordre alle til å starte dagen med det, fordi de aller fleste dager, de dusjer allikevel på morgenen og vasker håret. Og i stedet da for liksom bare røske i vei, trekk pusten litt. Ta deg tid.
til å la hodet våkne, kroppen våkne, og gjennom det så vil du løsne opp hele nervesystemet, egentlig, og også da å ta oss tid til å massere tinningen. Det er så viktig. Langs med hårlinjen, og gjerne da etter dusjen, når du kommer ut av dusjen, og massere ørene. Nettopp. Jeg snakket med en annen kollega som heter Henning Haili, som dere kanskje kjenner navnet på, forrige uke. Og han hevde jo det at det å starte dagen med en øremassasje er det samme som egentlig en hel treningsøkt. Jeg vet ikke om jeg er helt enig i det, men det er noen ting med, med å berøre alle de akupunkturpunktene som finnes i ørene. Det er velgjørende, åpnende og forløsende, og i aller høyeste grad fantastisk. Så det å liksom begynne kanskje innerst her, og massere langs hele den ytre kanten, være nøye med øreflippene, så nå begynner jeg å bli rød på ørene, det er et godt tegn, og da massere hele veien inn sånn, gjerne sånn klør litt bak ørene sånn, det er veldig deilig. Og så det aller aller beste er å avslutte med å rett og slett stikke fingrene inn i ørene, lytte på det bruset, det er omtrent sånn som det bruset som kommer ifra havet. Konkylien. Ja, og så når du har holdt fingrene inne sånn en stund, og slipper veldig brått, det gir en sånn stillhet som er helt magisk. Akkurat det øyeblikket når du tar ut den. Det er magic! Sånn, ja, det er en så utrolig god måte å starte dagen på. Og det her er også noen ting jeg anbefaler å starte dagen med deg, men du kan også i en stressende arbeidsdag for eksempel, gå på toalettet, stille deg inn i båsen og massere i vei. Eller husk å massere deg litt langs med hårlinjen i løpet av dagen, eller avslutt dagen med en sånn gi-slipp-øvelse. Så kronchakra, det er mye man kan gjøre der, men for å dra det fysisk inn i det, vær nøye med at du masserer hodebunnen din og ørene dine litt jevnlig. Og jeg er jo øreakupunktør, vet du. Ja. Og det er så viktig, og det er spennende hvorfor det. Fordi jeg tenker hvorfor kronchakra, hvorfor vi snakker om det, det er jo det at alle spenninger kan, som vi har i resten av kroppen, leses av i kronechakra. Og når øret representerer hele kroppen, og denne her delen, altså det omvendte foster, ikke sant, at hodet gjerne er her, og når du da starter her, så starter du liksom nede, og så kommer du helt opp i toppen, sånn som du sa, i hodet. Så får du tak i punkter som tilsvarer hele mennesket. Og det er veldig god øvelse og en god påminning til oss alle, Cecilie. Ja, og vi har nå snakket litt om dette med de indre bildene, eller indre tilstand. Og en av de stenene som jeg pleier å anbefale til kronechakra, det er ametyst. Fordi veldig mange nettopp går med spenninger og hodepine, så kan den krystallen være en hjelp til å løse opp også i de spenningene. Det er en veldig rogivende krystall som kan være veldig fin å ha under hodeputen, og den virker jo da primært i dette området av oss, men selvfølgelig i hele auraen. Og om du skulle ha vondt i hodet, så er det klart at du kan ikke erstatte hodepinetabletter eller det du har fått foreskrevet av lege, men det kan være en veldig hjelp på alt dette. Og i kombinasjon, jeg tenker nå, med den fine øvelsen du viste oss, så vil det også kunne være en fin mulighet for selv å være selvhjulpen til avspenning. Det kan jeg vel si. Dette med den indre kommunikasjonen med åndelige, være seg veiledere, men med indre åndelig veiledning. Det er viktig å kunne ha mulighet til i livet generelt. Og vi har i disse programmene snakket en del om sansning. Vi har snakket om det å se, vi har snakket om det å lytte. Og jeg tenker at det lyttende elementet i oss også henger sammen med kronechakra. Det er flere chakra som er med på å styre det lyttende elementet, men det er da også kronechakra. Og denne
du sa denne her puffet når du tok ut av øret. Dette, denne indre stillheten. Noen mennesker er ganske redde for stillhet. Ja. Fordi jeg tenker forskjellen på den tomme stillhet og den fylte stillhet, det tror jeg har med dette temaet vi snakker om i dag å gjøre. For når du kommer til den fylte stillheten, så er det som om det er en slags indre balsam. Mm. Plutselig så opphører alle tanker, alle emosjoner, og du kommer til det indre rommet. Og det kan du ikke liksom presse deg til, eller presse deg inn i. Det må man på en måte lytte seg inn i. Mm. Og i mye av dette som går på å arbeide terapeutisk med berøring, med rosenmetoden, med healing, så har jeg sett etter mange, mange års erfaring at det er lytteelementet som når frem både til en selv og til det menneske som man da berører. Mm. Fordi det er en kommunikasjon fra sjel til sjel som skjer gjennom det å lytte. Mm. Og det å lytte tar oss også inn i det som jeg tenker å kalle for bakrommet vårt. Mm. I det bakre rom, der hvor nattehimmelen, der hvor den åndelige dimensjonen åpenbarer seg, det er liksom den siden av oss i det bakre rommet. For i det fremre rommet, der går vi jo inn i fremtiden. Vi snakker jo om du gleder deg nå til å gå inn i fremtiden. Og jeg gleder meg også til videre liv i forskjellige faser, som da er noen år eldre enn deg. Mm. Men også dette med å ta med det bakre rommet, nattesiden av oss, men også den åndelige dimensjonen. Mm. Og det fascinerende med kropp og sjel og ånd, er jo at i det fysiske kroppen så ligger det så mange hemmeligheter. Mm. Det vil si, de åpenbare hemmelighetene som vi alle er født med. Vi har en mulighet til å smertestille oss selv, gjennom at vi da påvirker forskjellige frekvenser i oss ved berøring. Og du viste jo den fine øvelsen om vi kan berøre, liksom, til og med stryke oss sånn. Vi kan ha ruller for fotsone, til fotsoneterapi når vi ikke får gjort det selv, som også representerer, føttene representerer hele mennesket. Mm. Vi kan liksom forsiktig stryke, for enhver berøring setter i gang dette fine hormonet, som nå har fått et navn, oksytocin, som er stress, antistresshormon, kjærlighetshormonet. Og dette, når du sa å gå fra me to we, så går vi jo også inn i en tilstand av compassion. Ja, visst. Det er det vi gjør. Og det er jo det alle vise menn og kvinner i alle tradisjoner har skjønt. Mm. At vi kan, gjennom å åpne oss for det indre, og samtidig være til stede i verden, så kan vi komme til compassion, som gir oss en sann følelse, og som også gir oss faktisk en indre ro. Mm. For jeg tenker på dette her Buddha blir spurt, han har jo fredsbudskapet, ikke sant? Fred. Mm. Og i det kristne så har vi jo kjærlighet, neste kjærlighet. Og jeg tenker også freden er også en forutsetning for kjærligheten, men også dette når Buddha ble spurt, hva er du? Og han svarte, jeg er våken. Ja. For det er jo noe med det som skjer når vi går fra den åndelige dimensjonen og kan åpne opp for kommunikasjon, være seg med, som sagt, med åndelige mestre, englehierarkiene, kall det hva du vil. Og dette er jo ikke noe vi har funnet på i nutiden, dette er jo en tradisjon i alle religioner. Og i alle, til og med tilbake til urtiden, og tenke på den urgamle hindi-religionen, hvor de også snakket jo om gode krefter og mindre gode krefter, og om deities og vesen. Mm. Og det er jo det, den tradisjonen som vi i nutiden også åpner opp for igjen. Mm. For vi har levd i en tradisjonell tidsalder over lang, lang tid, hvor tradisjonell og rasjonell, var egentlig det jeg mente å si, tradisjonell og rasjonell, men det har blitt sånn at vi har stengt av. Mm. Dessverre. Ja. Mm. Og derfor så er det jo da vi og mange andre ønsker bare å påminne om noe som er, og som også gir fremtidsmuligheter, tenker jeg, siden det er så mange, mange mennesker nå som er dratt mot dette med meditasjon, indre ro, mindfulness, og så videre. Å kjenne kraften i det indre, den indre kraften. Det er ikke den voldsomme, voldelige ytre kraften, det er den indre, stille styrken og kraften som vi alle har i oss. Mm. Vi er sårbare, men også kraftfulle mennesker og vesen, tenker jeg. Ja, vi skal ha en meditasjon nå på slutten. Har du noe du har lyst til å si?
før vi går over til det? Nei, bare en sånn motivasjon til dere som ser på det her med å greie å åpne opp for den roen. Ja. Jeg vet at det er så enkelt for oss å snakke om, som har funnet den, men jeg vet at mange strever for å komme dit. Tro på at den finnes, og at alt du egentlig behøver gjøre er gi slipp på alle de her lagene, gi slipp på begrensningene, og tørre å være. Jeg fikk når du sa at jeg er våken, så fikk jeg opp jeg er åpen, så må man ta et sånt, det er stengt skilt og snur det til jeg har åpent. Tørre å leve i tillit, tørre å ekspandere, fordi den her følelsen av å være i energi i den grad du nesten ikke har en kropp, det er den beste tilstanden i verden. Og den er gjennom trening usedvanlig enkel å oppnå. Ja, gjennom trening. Og det er viktig at du sa akkurat det, og jeg tenker på dette tilstanden av væren. Og når jeg var ung, så var det denne her, altså, be here now. Ja, og det å være til stede, tilstedeværende i seg selv, være åpen, være våken, bare være. Og når den portalen er åpnet, fordi den kan åpnes i alle og enhver, så vil den muligheten kunne forsterkes gjennom en viss form for praksis. Ikke tvinge, men tilstedeværelse. Og da kan man gå fra dette med å tære, at vi blir jo, livet pågår, så vi kan føle oss tæret, men at vi også har mulighet fra oss selv, den indre medisinen, det indre magiske rom og væren, til å nære. Og når man selv føler at man har noe å gå på, så kan man også lettere være der for den andre. From me to we. Så nå tenker jeg at vi gjør en meditasjon som går på kronesakra, en indre øvelsemeditasjon. Og jeg kan aller først bare vise, mange av dere har vel allerede sett, ametysten. Kanskje har du en sånn, om du ser på denne serien igjen, så kan du ta frem en ametyst, den lilla stenen. Her er et litt annet eksemplar. Og så er det en sten som både har i seg, heter ametrin, både sitrin og ametyst. Og det vil si at den virkelig kontakter både solar plexus og kroneshakra på en gang. Herlig. Ja. Så nå bøyde vi oss begge ut av bildet her, fort. Og nå kommer jeg tilbake og gjør en liten kram, mens Cecilie setter på musikken. Singable. Nå har vi snakket om denne indre roen. Og aller først, for å kunne klare å kjenne litt på en indre ro, så er det fint om du bare nå kjenner at du sitter så behagelig som mulig, ligger eller står, men aller best sitte eller ligge. Kan du bare puste inn rolig et par ganger. Puste inn og puste ut. Og så kan du nå se for deg, når du lukker øynene, litt over kroneshakra, som er på toppen av hodet. Litt høyere enn kroneshakra, så se for deg at det kommer et fiolett lilla lys inn i kroneshakra. Og dette lyset kan være et lys fra en høyere bevissthetstilstand. Men dette fiolette lilla lyset, det bringer deg i kontakt med din indre visdom, og det som jeg også kaller for dine uplines, dine hjelpere. En høyere visdom som du kan nære deg av i ro og stillhet. La nå denne fiolette lilla farven få strømme fra kroneshakra inn i hodet, strømme, lyse, skinne, berolige hele indre del av hodet, hjernen din.
Og la også den lilla farven få ekspandere ut i ansikt, hode. Og samtidig så kan du nå se for deg at denne lilla farvestrømmen, den kommer nå via ryggsøyle, strømme ut i alle deler av nervesystemet ditt, for igjen å flyte ut i alle celler. Se for deg at den delen av nervesystemet, som via hals, nakke, går ut helt ut til huden i dette området, fyller med lilla lys. Se nå for deg at nervesystemet, som går videre gjennom kroppen, ut i armene, ut i organene, langs etter ryggsøylen, ned i hofte, parti, bekken, innifra søylen og ut i hudoverflate, via nervesystemet, strømmer det nå lilla lys. Lilla fiolett lys, som er nærende som en balsam for ditt system, akkurat nå, og som kan gi nervesystemet ditt en indre ro. Fra denne indre roen strømmer det nå ut i hele kroppen, ut i sansene dine, helt ned til føttene, ut i fingre, fyller deg med lilla lys. Og nå kan du puste det lilla lyset inn, inn i deg, inn i cellene dine, samtidig som du ser for deg en indre ro. Kanskje får du et bilde på hva det er for deg. Og nå kan du synke, flytte fokus inn i hjertesakra ditt. Og hvile i det indre rosa delen av hjertesakra ditt, mens du her og nå kjenner at du fylles med helende lilla lys som forbinder seg med den rosa indre kjærlighetsfarven i hjertesakra ditt. Og nå kan du gi deg selv et lite øyeblikk hvor jeg ikke lenger kommer til å guide, men når du kan se for deg det som foregår i ditt indre, i din kontakt med deg selv, med sjelen din, hjertet ditt, hele auraen din, og det magiske ved å være i en fysisk kropp også, samtidig som du kan ekspandere til det som ikke er lenger så fysisk, men at du er i en helhet, en enhet med deg her og nå. Når du nå kjenner deg klar, så kan du åpne øynene, strekke litt på hender og føtter, vende tilbake hit. Og da vil Cecilie og jeg takke for oss. Nå har vi hatt en programserie på 7 programmer gjennom alle chakrene. Vi har snakket om aura og sansning. Vi har snakket om mange ting, livssykluser frem til 49. Og vi anser dette som en avslutning. Og vi kommer til å komme tilbake med nye program senere. Mm-hmm. Så takk for oss. Tusen takk for nå. Ha det bra.